Nå vi her hos Team Bullern og mannen min og skal se hvordan de forbereder seg til klasseløpshelgen. Og de har en helt spesiell måte å forberede seg på. Ja, Trond, vi veldig spent på å få høre og se hvor det hemmelige våpenet ditt, liksom. Ja. Men før vi gjør det, så liksom tenker jeg sånn, hvordan nervene nå før klasseløpshelgen? Nei, klart vi veldig spent. Det jo den viktigste helgen for hele året, og kriteriet og derby er jo veldig, veldig stort. Altså, det jo det største som for norske hester, så det spennende, og vi gleder oss. Hvor mange hester har du til start? I derby så har vi tre hester, to i åpne avdeling, og så har vi en i hoppeavdelingen. Så vi har totalt tre der, men generelt for helgen så har vi 13 hester til start. 13 hester? Ja. Blir det da kjøring frem og tilbake på lørdag og søndag, eller overnatter de? Nei, det blir frem og tilbake, sånn at det er ikke så lange veien inn til Oslo, selv om vi bor oppe i skolen, så er det ikke så langt ned. Nei. Du, kan vi ta en titt på de store stjernene som vi får se på lørdag og søndag, eller? Ja, det kan du gjøre, vet du. Ja. Det blir hyggelig. Ut til slutt, ja? Ja. Da går vi. Vent litt grann. Vi har en feil. Vi har en handicapper som har med seg litt støtte. Tusen takk. Det er derfor vi har merket bilen godt, da. Slik at vi kan ta hensyn. Så slipper du å gå frem og tilbake. Jo, vi har jo fire. Altså, absolutt veldig høyde, ja. Ja, jeg henter firingen min, ja. Skal ikke bare ned i stallen, da? Jeg har hatt sånn selv. Se her, ja. Så pent. Ja. En doning. Doning? Doning, ja. Dette er doningen. Dette er doningen vår. Jeg hører han sier det hele tiden, men jeg aner ikke hva en doning er. Ja, det er bil, vet du. Doning kjører til... I gamle dager så kjørte man med hest. Derfor også kan man kalle hesten en doning. Ja, det er sånn pen hest. Ja, ja. Ok, pen doning. Det blir litt sånn feminint, synes jeg. Men det er jo... Ja, det er kjempefint, da. Sist gang vi hilste på Quantum Tar, så kjørte de også. Trond kjørte da rett strekka, og endte opp midt ut på jordet. Ja, det gjorde han. Og det var ikke vår feil den gangen, faktisk. Nei, det var utrolig nok. Ja. Neste år så skal den gå klasseløpshelgen. Og du skal være uten gips. Ja, tenkt det. Nå har du hatt gips hvert år. Ja. Neste år får vi prøve den. Da får vi begynne 6 uker før klasseløpshelgen og forberede oss med å være helt rolig. Ja, og kanskje... jeg tror jeg nesten bare slapper. Ja, liksom. Men da er det ingen trapp. Nei, ingen hest. Heis. Vi må få heis TV. Ja. Det tar litt god tid. Hva er det dere skal øve på nå? Nå skal vi ta oss til en oppvarming, kjøre 4 km. Og så skal vi kjøre noen 600 meter intervaller, så vi får kjenne litt på farten. Okay. Så dere kjører da to runder rundt hele... Ja, først oppvarming, to runder rundt. Ja. Og så full pinne. Full pinne, så drar vi for litt av det. Ja. Perfekt. Ja, folkens, da har vi tatt oss ned til rett strekka på en litt uvanlig, spektakulær, crazy, livsfarlig kjøretøy. Vi skulle da... Særlig når jeg kjører. Ja, vi trodde at vi lå bak hestene, helt til vi kjørte liksom rett strekninga og så hestene fremme. Så hører vi et vrinsk bak. Ja. Og det var vår egen hest, Quantum Tar, som vi fikk beskjed om å være litt på avstand fra. Ja. Klarte vi det? Nei. Er det typisk oss? Ja. Så nå får vi se da, om det blir litt intervalltrening. Jeg fikk helt hetta, liksom. Altså plutselig, altså vi er i fred, og da er fremme jeg kom til å betale, og så plutselig hører vi sånn, her! Ja. Jeg bare, waaah! Så jeg var veldig glad for at jeg ikke gikk til høyre da. For det, ja, da hadde vi krasjet her, rett og slett. Ja. Så det, Så feil kan vi ta. Ja, men jeg er veldig glad for at det gikk bra. Det gjorde det. Nå skal vi se om det blir litt intervalldrag langs elva her. Her har du kjørt da? Ja. Mange ganger? Her kjørte jeg 3 i bredden med trav. Det var veldig skummelt. Da var jeg i midten. Det går skikkelig fort. Ja. Ja, det er helt enormt altså. Ja, det er en alinkick. Ja. Olympic Tar, ja, og den skal gå på søndag, i Vada, i Derby. Kult! Ja!
Ja, Trond, hva kan du si om Olympic Time? Nei, det er en fin hest som er i fin utvikling, og som det var veldig morsomt at vi gledde å kvale inn til finalen. Det er fantastisk, gratulerer på med det. Jo, takk for det. Det var morsomt det. Hvordan er det man kvalifiserer til den finalen? Nei, det er jo forskjellige kvalifiseringer, hvor det er altså de to beste går videre til finalen. Hvor mange løp kan man kvalle fra? Liksom? Nei, det er en dag hvor man har kjøret kvalifisering også. Og så er det da tre beste som kommer inn i finalen, og så er det da, trekker man da spor etter plassering i kvalifiseringen. Du har bare lov å starte i ett som kvalifiserer? Ja, du får en mulighet, så Darby er en sjans. Ja. Og så er det forskjellige steder i landet da? Nei, det er Bjerke de kjører på. Det er bare, jo, men som har den kvalifiseringen da? I og med at det bare er tre, er det bare tre i det løpet? Det er tre som går videre fra hver kvalifisering, ja. Og det er Bjerkebanen som kjører kvalifiseringen. Ok, ja, og du kan bare delta en gang på kvalifiseringen? Bare delta en gang på kvalifiseringen. Men det er flere kvalifiseringer? Ja, samme dag på Bjerke. Samme dag? Ja, okay. Så da kjører man det, og så trekker man da spor de første hestene i mål, altså vinnerne trekker først, og så går det videre andre hestene, og så tredje hestene. Så startspor er veldig viktig da i denne finalen, for det er jo de beste som kommer til finalen, og konkurransen er tøff, sånn at det er viktig å få den økonomisk vei rundt banen. Hvilket spor har Olympic-klubba? Han har fått første spor i, de kjører 8 hester i første rekke bak bilen, ja. Og så har han fått første spor i andre rekke. Men han heter Olympic Tile, ja. Og så heter hesten vår Quantum Tile. Ja, så det er Ståle Ringgren som er oppretter, så, ja. Så det er litt morsomt. Så det er, de er ikke i familie, men det er samme oppretter. Ja. Ja. Vi har jo Classic på alle hestene våre, så det er oppretternavnet vårt da. Ja. Hvilke andre hester er det som du skal ha med til start? Ja, vi har jo da, i samme løp som han, har vi jo da Alfa Scarlet RR. Ja. Som vant kvalifiseringen og var veldig god. Så den er nok litt høyere opp i rangeringen enn Olympic er. Men det er mye som skal klaffe, sånn at travløp er travløp. Og nå er vi med i finalen, og det er jo det som er... Det var hovedmålet, og så... Ja. Vi får håpe at hestene har en god vei, så at de kan prestere maks, og ta med alt skjer. Det blir spennende. Ja. Skal vi ta en titt på de andre finalistene? Og det her er Alfa Scarlet RR. Han heter Tassen da. Ja, vi kaller den bare på Tassen. Tassen, ja. Grunnen til det er? Ja, hva er grunnen til det, Nadia? Det var vel eieren Justein og Roar som bytte kallene, og så kom lillebroren, og da ble det lille Tassen, så det ble bare sånn. Ja. Så da... Og hva kan vi si om Tassen? Er han litt av, en av de største favorittene eller, som du har med i løpet? Ja, han vant til kvalifiseringen, han vant til kompensens Mertas pokal ut i fjor. Ja, stemmer. Så han, mye var han da videre hos? Det var 147. Oi, såpass. Ja, så han var en ordentlig dark horse i det løpet, men... Ja. Han har veldig fin form. Bokstavlig talt en dark horse. Ja. Men han er bra når han er i orden, og det virker som han er nå. Altså, så han har trent veldig fint etter kvalifiseringen, så det blir spennende. Ja. Men RR, hva står det for det for? Alfa Scarlet RR? Oppdrettsnavnet til Roar. Ja, eieren heter Roar, og så vet du hva han heter. Er det Riese? De har det sammen? Ja. Ja, det er navnet på opprettet navnet. Men det her er favoritt? Nei, han er ikke favoritt. Han kommer ikke til å bli spurt så mye. Nei, han blir ikke det, selv om han vant kompiseringen. Ja, fordi jeg så på Facebook, han blir ikke spurt så mye. Hvorfor tror du det? Når han er liksom best tid, og så... Det er masse, ja. Det er mange gode der, vet du. Det er de beste i årgangen, alle de beste filmene. Så han har jo ikke... Han har jo ikke vært så langt i år, så har han ikke vært blant de blant de beste, sånn at det var veldig morsomt at han kunne vinne på kvalifiseringen, for nå viser han at formen er veldig på stigende. Ja. Så det blir... Hvordan er det du trener du mye med puls? Jeg har spurt liksom både Hamre og Tjomsland liksom, at puls har vært litt sånn, alle bruker puls, gjør du det eller? Ja, altså vi sjekker, vi tar tempen på dem før vi trener dem, og så sjekker vi puls etter vi har trent dem. Ja. For vi, det treningsopplegget vi gjør, så altså, kjører vi ganske korte intervaller, så innen dem er oppe i
ja, over 200 puls da, så er vi ferdig med intervallen, så det er litt sånn, det er en måte vi trener på. Ja. Så men så sjekker vi da selvfølgelig etter når vi kommer inn. Men hvor mange minutter etter er det der du sjekker da? Nei, da sjekker vi rundt en, ja, 10 minutter. Ja, etter man dusjer også. Ja, etter jeg vasket dem også. Ja. Så det er en bra pekepinn og bra hjelpemiddel. At hesten er frisk og rask. Ja, selvfølgelig. Det har vi jo sett at de får lov å gå rundt her og i store paddokker og gå sammen. Og ja, vi har liksom... Det er et helt unikt område da. Ja da, det er vi vil at hestene skal ha det selvfølgelig godt, det vil jo alle, men at de skal kunne gå mye ut, og så er det jo sand i grunnen her, sånn at det blir veldig sjelden klint her selv om det regner og hesten kommer, så hestene skal, de har det bra. Jeg vant jo Jasper Grand Prix. Jasper Grand Prix vant det, og så ble det 2-1 til Madeleine LTC, ikke 11-4, 2-1. Ja. Hva betyr det? 11-4? 11-4, det var 11,4 på 2100 meter, det er den raskeste tida av norske topper på full distanse. Så, wow! Så, er det det? Så det er rekordtid? Ja, vi bare ikke... Vi må forklare sånne ting til oss. Ja. vi skjønner ikke helt alle disse korte forkortelsene på tider. Så vi var ute, så var jeg ute i Jasper Grand Prix her i sommer, og det vant da, så hun har stoppet seg til å være med helt i toppen til søndag. Ja. Eller til lørdag, unnskyld. Ja. Hoppet der, vi går på lørdag og åpner glass og går på søndag. Ja. Hvordan gjorde hun det i kvalikken da? Nei, hun vant på et veldig bra vis. Hun gikk i tet hele veien og møtte jo helt annet selskap enn hun gjorde til lørdag. Ja. Det blir tøft til lørdag altså, men... Det er et tøft felt. Det er et tøft felt, så... Ja. Så Martha, har du lyst til å se på svømming eller? Jeg har kjempelyst til å se på svømming. Ja. Bare jeg får tøydrakt, så går det veldig fint. Ja. Vi skal nok få deg ute. Ja, det kan vi ikke ha tro. Det er fort gjort. Ja, det er fort gjort. Ok, ja, men da tar vi turen igjen. Ja, det blir spennende å se på svømming. Se på Trons hemmelige våpen, nemlig svømming. Kan ikke dere fortelle litt om hva som er fordelen med svømming? Nei, det er veldig liten belastning på beina da, så det, du får jo utrolig bra effekt med helsemessige fordeler. Du sparer beintøyet, du får bygd veldig mye muskulatur, støttemuskulatur og kjernemuskulatur. Du får trent hjerte og lunge, samtidig som de synes det er veldig gøy og det er en forandring, så det har slått veldig positivt ut. Hvor lenge har dere holdt på med det da? Nei, vi har jo holdt på nå i 3 år, vel? Sånn at, så vi så jo det tidlig at vi fikk bra effekt på det. Og så er det jo hele det med hele treningsopplegget vårt, at vi prøver å trene så variert som mulig, sånn, og bygge den best mulig. Da. Og da er svømmingen en veldig viktig blikk inn i det opplegget. Så føler og tror at vi holder kanskje hestene friskere på det viset at vi kan variere treningen så mye som vi gjør. Hvordan er det i forhold til retthet i hestene og sånn å svømme? Er det i forhold til at de utvikler muskulatur, bein, liksom, og sånt? Ja, jeg ser det som vi har sett spesielt da, det er jo at de justerer bekkene. At de ofte hester som sliter litt i inngangen og svingene, de korrigerer bekkene når de svømmer, sånn at de vil bli mye jevnere og fungere mye bedre. Så det er vel det som vi har merket mest, sånn rent funksjonelt da. Jeg ser ofte på krysset hestene også, og ser ofte at de er litt skjeve i krysset, og det er kanskje dårligere muskler på ene siden andre siden. Når du ser når du får svømt dem etter en måneds tid, så ser du at muskulaturen begynner å komme tilbake, og der de er dårligere muskler. Så det... Nei, det... Og når de svømmer da, så må de svømme rett, de må bruke seg riktig. Og da... For ellers så sliter de med å holde hodet over vann. Så nei, det er faktisk veldig, veldig bra på det viset. Så alle hestene som skal til klasseløpshelga, de har svømt? Svømt hele sommeren. Men jeg har svømt hele sommeren. Ja, ja. Det er jo bra, vet du, så ofte kjører vi intervall en gang i uka, og så går de noen bakkeintervall, og så går de en ridetur, og så går de svømming. Så det er liksom, det er veldig variert, og det gjør jo at vi holder nede skadefrekvensen ganske bra, og behandler lite med veterinær og sånne ting da. Så da får vi kontinuitet i trening også, og humøret blir på topp. Ja. Så ser du jo også når, hvis du er stiv og støl, og så drar du i svømmehallen og svømmeltene, så merker du at du stølet da, og forsvinner med at den svømmer, så det er samme videre på hestene også. Tror du hestene liker det? Ja, de gjør det. For særlig når det er varmt, så ser du at de hopper ut selv og synes det er veldig godt. Og når det er som varmest, så kan vi jo trene dem uten at det belaster dem for mye. Så,
sparer på væske, vet du, og det blir ikke væsketap. Og du så bare i dag, når du var nede og svømte, så går jo hester frivillig ut i og bade, så det, de synes det er gøy ennå til om det begynner å bli litt friskere i luften. Når var siste økt før klasseløpshelgen på hestene som skal gå ned? Nei, vi kjørte en økt på morgenen i dag. Vi kjørte intervallet med alle sammen på tirsdag, og så hadde vi en fri på onsdag, og så kjørte vi en rolig tur i skogen i dag. Bare for at de skal, ja, uten å belaste dem for mye, og så at de får bygge syke og sånne ting, så skal de ha overskudd til lørdag og søndag. Så det er hvile i morgen? Hvile i morgen, der hadde de opp. Er de bare ute i paddock da? Da går de bare ute, og så deler dagen og slapper av. Så kommer de inn, og så blir de stilt med peppermiddagen, og så er de klare til helgen. Vi hadde et spørsmål, ja, på tampet her. Jeg har alltid et sånt spørsmål. Jeg har alltid et spørsmål til. Jeg var hos Hamre, og da hadde han, hvis han vant, så pleide han å spandere på McDonald's. På hele gjengen. Han var veldig generøs. Ja, veldig generøs. Da var det McDonald's. Og så spurte jeg Kjomsla, og han stoppet på By the Way. Og det antageligvis, så tror jeg at det er i Holmestrand, hvor det har blitt Burger King. Så det store spørsmålet er, liksom, hvis du vinner den største premien på lørdag og søndag nå, hva pleier du å spandere på dine i crew? Nei, altså vi... For å si det sånn, hvis vi skulle være så heldige å vinne derby, så tror jeg det blir feiring hele uka, ja. Ja, det blir jo med hva? Ja, det blir jo champagne når vi kommer hjem, selvfølgelig. Champagne, ja. Oh, ja, det er hyggelig. Altså, det er litt ekstra stil her oppe, altså. Det er bra. Da blir det storstua. Da blir det storstua inni her, og så... Kreps og... Da blir det kreps og champagne og... Ja, full pakke. Ja. Godt lag. Ja, men det er godt. Ja, men det er godt. Da har vi fått med oss de tre største travtrenere her i landet. Og vi avslutter med stil, med champagne og kreps, faktisk, her hos Bullern. Fint å filme. Hva sa du? Jeg sa det er fint å filme fra